Hei igjen og hjertelig velkommen til Evangeliesenter TV og til en ny forbønnstime som vi nå skal ha sammen med Rolf Helge Ødegård. Hjertelig velkommen. Takk. Rolf Pettersson, velkommen. Du skal få vitnesbyrd om hva Jesus har gjort også denne dagen. Du skal få sang og musikk, og vi skal ha Guds ord, og vi skal ha bønn. Vi skal dele av det som vi har på vårt hjerte, og jeg håper det skal bli en time til trøst, til oppmuntring. En time hvor du kan være med og be, du som ber, du som ikke tror eller ikke har kjennskap til evangeliet. En dag hvor kanskje dette kan bli en forandring for livet ditt. Jeg vet at det er mange av dere som ser på som er med og ber, og takk for det. Takk for at dere sender inn oppmuntrende meldinger om bønnesvar. Vi fikk bønnesvar også denne uka, ei som hadde ringt inn og bedt om forbønn for en nyrestein. Etter ei uke så var den borte. Det er fantastisk, det er mirakler. Vei som ringte inn og tatt imot Jesus, bedt frelsesbønn og fått et nytt liv. Jeg gleder meg til å ha med både Rolf Helge og Rolf her. Vi skal ha mye herlig bønn, og vi skal ha mye fin musikk. Det går numre på skjermen. Du kan ringe inn, du kan sende SMS, og du kan sende brev. Og alt som kommer inn til oss, det kommer jo inn til studio her, og vi er med og løfter det fram. Og vi skal ha en fin bønnestund underveis. Sånn at du som sitter og ser på, som kjenner ensomhet, som kjenner sorg, og som kjenner at dette er en tung dag, det er noe du gjerne skulle hatt hjelp fra Herren til. Du skal få være med og be sammen med oss. Og det er jo det fine med TV, at vi kan være hjemme i stua di, sammen med deg. Det er noe av det som er spesielt da, blitt i vårt samfunn, at vi kan gjøre det på den måten. Og Rolf Helge, jeg skal begynne med deg. Du har vært med meg en gang tidligere, men jeg elsker jo ofte å begynne disse sendingene da, med disse fantastiske historiene vi har om mennesker som får nytt liv. Ja. Mørke til lys og et totalt forandret liv. For det begynte veldig tøft for deg for noen år siden. 7-8 år siden du kom inn nå, ikke det? 8 år siden nå til sommeren, ja. Til høsten. Når du kom inn på senteret, da var det mørkt. Da var det mørkt, da var jeg helt ødelagt. Både fysisk og psykisk og sånn. Åndelig sett så lå det jo helt nede. Men jeg fikk komme inn til evangeliesenteret helt utslått da. Og både jeg var mye smerter og fungerte veldig dårlig på alle områder. Jeg fikk komme inn og møtte mennesker som var fylt av Jesu kjærlighet da. Og så begynte å tale tro inn i livet mitt. Så begynte å si det at, ja Rolf Helge, nå har du kommet på rett plass med ditt liv. For nå har du kommet hit for at du skal ta imot Jesus, og du skal få et helt godt og rikt liv heretter, bare du vil ta imot Jesus. Så skal han ordne allting for deg, og du skal bare få lov å være deg selv og slappe helt av. Så skal du få ta imot ham som frelser og ære, og så skal du få ta imot tilgivelse, så skal du få begynne helt på nytt, og du skal få et godt og rikt liv. Og det var bare talt positivitet inn i livet mitt, det er jeg som var vant til å bare tale negativt og tale ut fra det mørket jeg var i, og det mørket som bodde i meg. Det ble en veldig kontrast, ja. Så det ble veldig rart egentlig. De snakket om kjærlighet, og de brødrene de klemte hverandre, og det var litt merkelig å komme inn i det miljøet hvor Guds ånd var, når man gikk og bar på så mye som man var litt reservert å begynne med. Men så begynte jeg å gå på disse morgensamlingene og fikk høre Guds ord. Og det var jo folk som var der som talte rett inn i livet mitt, sikkert uten å vite om det. Men jeg trodde jo de hadde hele fasiten og liksom hele historikken min, for det traff meg så sterkt da. Og jeg begynte å søke meg til Gud på lønnkammeret. Så det var, og jeg begynte å si det at, kjære Jesus, om det er sånn at du finnes, så vil jeg bare ta imot dette som de sier, og må du komme inn i mitt liv, og så skal jeg bare vende meg om fra det gamle og begynne å leve det nye. Og Gud begynte med en gang, og den hellige ånd begynte å vitne for meg om mitt eget liv egentlig, så jeg bare overga meg i Jesu hender, så begynte den hellige ånd å minne meg på saker i livet mitt, begynte å løfte frem. Det gikk, var veldig, det var det samme hele tiden, det var bare det at, Rolf Helge, det har jeg tatt på meg. Rolf Helge, det har jeg tatt på meg, og det har jeg tatt på meg, og det, og alt har jeg tatt på meg. Alt var det samme, det ble nesten litt sånn ensidig, men det var ting etter ting. Når jeg var alene i lønnkammeret,
Så den hellige ånd bare talte hele tiden, gikk på dyp og tok fram sånn som minnet meg på saker, og sånn som jeg hadde stengt ute og ruset bort da, og holdt nede. Som jeg ikke har kunnet tatt med noen terapeuter eller psykologer eller hva det har vært som har vært i min vei. Som det har bare lokket Gud fram og vist meg at det har tatt på meg, Rolf Helge. Det har tatt på meg. Jeg fikk være i Guds nærhet og begynte å kjenne glede over dette her. Jeg begynte å vekke et håp i meg og jeg begynte å gjøre disse enkle arbeidsoppgavene som var på senteret. Og så når jeg kjente bare det begynte å regne over livet mitt, så fort jeg var lydig, så fort jeg tok tak i sopekosten eller skurefilla, så bare Guds kjærlighet, han bare øste det over meg, og jeg kjente at jeg ble løftet opp og ble skikkelig sånn positiv da, og en herlig glede og en visshet om at jeg hadde kommet rett da. Og det var en herlig første tida på Østerbo, det var fantastisk. Ja, for du kom jo rett inn fra det som da mange opplever, mange år med rus og med mørke og elendighet som går utover deg, både fysisk og psykisk og helt satt ut. Du var veldig fysisk syk også. Jeg var det i det livet jeg levde der ute, så var det en gang, jeg hadde jo kristne foreldre som ba for meg, søsken som ba for meg, og som hadde fått løfter i Guds ord om at jeg skulle bli frelst, og at jeg skulle bli tatt ute fra mørket og bli satt i frihet, og at jeg aldri skulle mangle mitt brød, og jeg skulle ha alt jeg trengte videre fremover. Og det var folk som ba, men det var en gang jeg ble skikkelig dårlig. Jeg fikk en betennelse i ryggen, og det gjorde seg at jeg ble lam fra brystet og ned. Det begynte med at det begynte med å verke litt i brystet, og jeg gikk på legevakta. De sendte meg bare hjem igjen, for de trodde jeg skulle ha piller. Jeg bodde i en arbeidsbrakke midt i byen, uten vann og sanitære forhold. Og jeg kjente det kom et mørke over livet mitt. Og jeg forsøkte å forklare folk dette her, at nå er det noe som hender som ikke er bra. Nå tror jeg er på vei å bli skikkelig syk. Jeg kjente det at det ble mørkt, og det ble tungt, og det ble trist. Men jeg kunne ikke dra på legevakta, for de trodde jo ikke på meg. Så jeg ble liggende i denne brakka og ta masse amfetamin bare. Og når jeg skulle ut og sykle og sånn, så begynte jeg å bomme på sykkelsetet for at det somnet liksom i beina. Og en dag så skulle jeg ut og hente vann på veggen på utsida. Og da bare raset allting fra brystet og ned. Jeg kjente bare knoklene satt seg på hverandre, og så ble jeg helt lam da. Herifra ned, og de kameratene mine bar meg inn i senga igjen. Og jeg fikk glede inn i noen sånne febergreier, og plutselig så jeg et sånt skjelett. Da var det mange som ba for meg i Norge og i slekta mi og alle rundt omkring. Og så jeg sånn skjelett som de har på skolen, vet du. Sånn I undervisningen. Ja, undervisningen i skolen. Ja. Og da så jeg ryggmargen min, og jeg så skuldrene mine, jeg så armene mine, og så jeg et pulserende punkt imellom skulderbladet, som bare pulserte sånn, et sånt lyst, sånn, blinka. Og jeg fikk den åpenbaringen om at nå kan jeg reise på sykehuset. For nå kan jeg fortelle legene hvor feilen sitter. Utrolig. Og fikk de til å ringe, og de kom og bar meg ut fra den miseren jeg lå i, og kjørte meg opp på sykehuset. Og jeg var der med en gang jeg ble trillet inn, så sa jeg, nå vet jeg hva feilen er. Nå vet jeg hvor det sitter. Det sitter mellom... Og jeg var så glad, vet du. Og Gud begynte å... Sant? Jeg fikk en sånn glede over at jeg visste at det fanns mulighet for at jeg skulle bli reddet. Og jeg sa det til dem, feilen sitter der og der, og de kjørte meg inn i en sånn trommel da, sånn MR eller hva det heter. Og det tok bare 5-10 minutter, så røsket de meg ut igjen og sendte meg i ilfart inn til universitetssykehuset i Uppsala. Og der ble jeg ble møtt mektig av Gud da. Det var som han løftet meg en etasje opp, og alt, det var som engler som gikk rundt der. Disse her sykepleierne, jeg hadde en sånn fred og glede, og jeg sang julesanger. Og barnesanger, og alt som var sådd inn, alt som hadde med himmelen å gjøre, som jeg hadde fått med meg hjemmefra, det var bare fred. Og jeg hadde en sånn glede, til og med før operasjonen, så ble jeg trillet inn, og jeg hadde bare en sånn fred, det var bare guddommelig. Det var jo midt i egentlig at du var i et liv med rus, og var ikke, hadde ikke vært gjennom noen rehabilitering. Nei, ikke det hele tatt, men jeg ser etterpå at det var Gud. Og jeg ble operert av den natta, og dagen etter skulle jeg begynne å røre litt på tærna, og kom meg ganske fort opp igjen.
Men det var sånn, jeg ble jo sendt ut fra sykehus så fort jeg kunne gå med rullator da, så var det tilbake i det gamle igjen. Men jeg fikk et møte med Gud der, jeg lovet Gud der at jeg skulle omvende meg og aldri ruse meg mer, men det ble jo ikke sånn den gangen. Så da ble det noen år til ute i rusen, og så... Men jeg har fått oppleve det at jeg har blitt reist opp ifra det da. Når jeg kom inn til senteret så var jeg veldig dårlig, hadde mye smerter i ryggen og... Men det var det første som han tok da, det var smertene da. Ja. Og jeg har en sånn ryggmarg nå som er skjev og spinalkanalen og der hvor alt går igjennom og alle... Den er for trang egentlig, og jeg har utglidninger og prolapser og alt hele veien fra nakken og ned til langt ned i ryggen, hele veien. Men jeg merker ikke så mye av det egentlig. Så, men Gud kan bruke meg uansett. Fantastisk. På tross av skrøpeligheter og svakheter. Ja. Men at du kan gå og at du er helt tatt der i livet som du er jo et mirakel. Ja, det er det. Som jeg tror at Gud har gitt meg alt jeg trenger, men det er litt mitt eget ansvar også, hvordan jeg lever og hvordan jeg fører mitt eget liv, hva jeg spiser og om jeg trener litt og sånn, så blir jeg bare bedre og bedre. Et levende mirakel. 7-8 år tilbake, altså, i det mørket og egentlig alt håp ute. Så er du nå teamleder, Rolf Helge er teamleder på Bibelskolen vår. Ja. Og vi skal snakke litt mer med Rolf Helge etter hvert også, fordi Rolf Helge skal være med i gangstart av et kontaktsenter, utadrettet virksomhet mot gatearbeid og de som er utslåtte i Bergen. Det skal komme tilbake til litt. Takk for at du er med. Det er herlig, og han skal være med og be sammen med deg. Det gir håp, Rolf, å høre disse vitnesbyrdene som vi har fra gutter og jenter som kommer inn til oss. Det er fantastisk. Det er det. Før sendingen så satt du og jeg og snakket litt om Martha og Maria. Vi satt og snakket litt om hva vi faktisk hadde opplevd litt på hver vår kant denne morgenen. Du skulle preke i kveld om noe som jeg satt i bilen i dag og ikke hadde snakket med deg om, nemlig om disse som sitter ute her nå og ser sendingene som er i sorg. Det er noen som har mistet noen nære. Det er noen som i dag kanskje har fått beskjed om at man har fått kreft. Det er noen som har fått dødelige sykdommer. Hvordan vi kan trøste dem med gledens budskap, med evangeliet, fra det punktet hvor du får vite at nå er det noe som har skjedd i livet mitt. Du må si litt om det. Ja, vi har noe som vi kan gå til. Vi har en trøstens Gud. Og trøstens Gud, han er ikke den som skyver oss bort, men han vil ha oss til sitt hjerte. Og jeg tenker på meg selv da, for en 12-13 år siden, da jeg fikk kreft. Og vi vet at når vi tenker kreft, det overlever vi ikke, ikke sant? Det er en menneskelig tanke. Nå er det slutt. Nå er det ferdig. Men allikevel oppi alt dette her, så kjente jeg en indre fred. Jeg visste hvor jeg skulle hen, om jeg måtte forlate dette jordelivet. Jeg visste jeg skulle inn i en evighet. Men Gud er jo større enn sykdom. Og da jeg var på sykehus, så jeg ble operert, og de kunne ikke gjøre noe stort mer med dette. Jeg ble lukket og lå på sykehuset da, i cirka 10 dager. Og så kom legevisitten da, dagen etterpå. Jeg hadde operert, og så sto han, legen på ene siden av senga, og sykepleieren på den andre senga, og så sa han 3 ord. Så skjønte jeg ikke hva han mente. Så sa jeg, hva betyr det? Nei, du har kreft, sa han. Og med det samme han sa det, så kjente jeg en ild fra himmelen over mageregionen. Og så kjente jeg, ble liksom oppreist på en måte, en glede. Og om kvelden, så husker jeg, dette var jo høsten, og det var mørkt. Jeg hadde en vindusplass, og
Jeg så bare rett ut i skyen, holdt på å si. Og da kom det noe som talte i mitt indre. Det var ikke noe fra hjertet eller en tanke, men det som et menneske skulle talt i mitt øre. Hvor kommer hjelpen din ifra? Da ropte de, Herre Jesus. Og jeg husker det var et sjalusi rundt senga. Om natta opplevde jeg noe. Det var mørkt på rommet. Men det var som et menneske gikk med lommelykt rundt sånt og lyste rundt meg. Og jeg husker det var en sykepleier der som kom inn hver morgen. Hun satt seg på siden av meg og pratet. Og jeg skjønte at hun var troende. Hun var fra Østfold et sted, og jeg har ikke truffet henne etterpå. Og hun glemte jo de andre som lå rundt i rommet, da. Pasientene ble så opptatt av det åndelige. Og jeg hadde min bibel på nattbordet. Og så kommer det en dag jeg skulle reise ut, og så sier han, du skal til Rikshospitalet i Oslo. Men vi venter til vi har tatt stinga, og så skal du få noe den tiden du har liksom igjen da. For det var en hissig kreft som gikk oppover, han spiste seg oppover. Og jeg kom på Rikshospitalet, og det var en stor dag. Jeg visste på forhånd at jeg var helbredet. Jeg skulle ikke ha det der at det var tvilstanker langt derifra. Men jeg bare kjente at Gud hadde gjort et verk. Og mens de undersøkte meg der, og de lå og skannet, og så kom en lege opp, og så sto han og pratet med de ingeniørene, og så satt inn og tok bilder. Og så kom det en lege til. Så sto de og pratet seg sammen. Så de skjønte ikke helt hva som hadde skjedd. Og så kommer den ene legen bort til meg, og så sier han det at vi må vente i stund sånn, for vi har kalt på professoren for kreftavdelingen. For det er noe ikke vi helt forstår. Og så kom denne her professoren, jeg tror det var vaktmesteren, for han kom uten hvite klær og kom, og de snakket seg imellom. Og så kom det en professor borte med, så sier han, du Pettersson, sånn, du kan stoppe, og så kan du leve videre. For vi finner ingenting. Det er helt rent. Vi kjenner det, og da kjente jeg. Jeg er tvettet i Jesu blod. Amen. Kjære Jesus. Sånn er Gud, sa jeg. Det, ja, det var ikke det at de fornøkta noe, men de skjønte at så. Og jeg husker jeg fikk se bildene, hvor rent det var. Så tarm og mave seg, det var så lyst og fint forhold til det første bildet. Alt var tatt bort? Alt var rent. Det begynte med at du fikk en opplevelse av at Gud hadde gjort noe, og det holdt du fast ved. Den strømmen som kom når legen sa det, da kjente jeg ildsøyla i maven. Det vi driver med i disse forbønnssendingene, det, for noen så kan det virke som om det kanskje er dårskap og dumskap og noen de tviler og forkaster og vil ikke høre, men jeg kan fortelle deg at det er virkeligheter. Det er virkelige liv, det er mennesker som hele tiden opplever den evige, kjærlige, gode, virksomme Gud som griper inn i menneskers liv. Jeg tror dette er en dag han kommer til å gripe inn i ditt liv. Jeg tror Rolf Felge og Rolf Pettersson og meg i dag skal få lov til å være med og be om at kraften skal gjøre noen tegn under og mirakler der ute. Rolf Felge sitter her som et levende mirakel på at det er en Gud som elsker ham. Som har rettet deg opp igjen både psykisk og fysisk og åndelig. Du hadde ikke vært her, hadde det ikke vært for en Gud, Rolf Pettersson. Du hadde vært død hvis ikke han hadde helbredet deg. Vi skal ha litt musikk, og så skal vi komme tilbake til studio, så skal vi ha en bønnestund for deg som sitter og er i sorg. Det er et bønn- og omsorgsprogram. Vi peker på ham. Det er bare han som kan gjøre under. Han kan gjøre tegn, han kan gjøre mirakler. Men han kommer til å gjøre noe for noen i dag.
trekspill her er bra. Jag sår ju sen så ofta i världen jag var. Tung var den börda av synd som jag var. Men då till korset jag lyfte min blick. Jag frid i mitt hjärta jag fick. Før musikken så hørte vi både ditt vitnesbyrd om helbredelse og deg, Rolf, ganske kraftig og ganske sterkt. Og før vi gjør noe mer og snakker videre, så skal vi rett og slett ha en liten bønnestund for de som sitter hjemme. For vi ba før sending her, og vi tror på kraften, vi tror på miraklene. Rolf Helge, du opplever det hele tiden i senteret, mennesker som kommer inn. Jeg vil at du skal begynne å be en bønn fra hjertet ditt, sånn som du får til å kjenne det. Halleluja! Takk, Jesus Kristus, for din nåde. Takk for din barmhjertighet, din godhet, din miskunnhet. Halleluja! Takk for at jeg kan få komme nå og så
løfte min røst. Takk for at jeg har fått ditt navn, Jesus, som jeg kan få lov å be ut. Takk for at jeg kan få lov til å påkalle deg og søke deg i alle ting for mitt eget liv, og så for alle folk rundt omkring meg som jeg møter, og alle som jeg kan få lov å be for. Jeg vil løfte min røst nå og bare be for resten av dette programmet, og be for alle bønneemner som har kommet inn. Takk for at du er mektig til å røre ved folk i dag. Takk for at du skal stadfeste ditt ord med tegn og under. Takk, Jesus Kristus, for at jeg får komme i ditt mektige navn, Jesus, og bare be om din nåde, og din kraft skal forløses i oss og gjennom oss, og ut og videre til dem som trenger det. Jeg takker deg for helse, frelse og utfrielse på alle områder, og at ingenting er umulig for deg, Gud, men at nå kommer vi, og så ber vi ditt navn, og så skal du gjøre det. Det takker jeg deg for i Jesu navn. Amen. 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 Takk skal du ha, Rolf Helge, og du som sitter og ser på nå. Nå legger du hånden på ditt syke sted, eller om du sitter og nettopp har blitt ensom. Kanskje har du blitt enke nettopp, og du sitter og kjenner at det er ensomhet. Det er smerte. Du har fått beskjed om at det er sykdom. Det er brutte relasjoner. Det er mange ting. Og mens Rolf Pettersson ber en bønn nå, så legger du hånden på hjertet ditt, og så tar du imot av den trøst som han kan gi. Og så skal vi dele litt mer om den trøsten etterpå. Vær så god, Rolf. Ja, vi bare takker deg og løfter opp de som har det vondt, har det tungt, er i et mørke. Det kan være så forskjellige ting som har hendt. Men du, Herre, er trøstens Gud. Du er den som leger og kan opprette. Vi bare priser deg, Jesus. Takk, Herre. At vi skal bare kjenne det. At vi kan vandre, Herre, i sammen med deg. Så kan vi kjenne, Jesus, at det er du som gjør verket, far. Det er du som setter hvert menneske i frihet. Far i himmelen, vi bare priser deg. Du som er blitt enke og kanskje enkemann. Ja. Far i himmelen, der Jesus kan fylle din plass. Vi bare priser deg, Herre. Takk at du skal møte de mennesker, Herre. De som ser på, Herre. De som har en lengsel i sitt indre. Herre, møt meg. Ja, Herre, du kom ikke for sent, men du kom i rett tid. Vi bare priser deg, og vi lover deg, Herre, så skje da din vilje. Amen. Takk skal du ha, Rolf. Jeg blir minnet på en ting mens vi sitter her, og som jeg har lyst til å spørre deg om, Rolf Helge. Altid noen som ser på sendinger, og som disse sendingene når ut, utover Norges grenser, og det er mange som ser, og som plutselig slår på, og som ikke har fred i hjertet sitt med Gud. Jeg opplever at mange som da ikke har frelsesvisshet, eller som opplever at de trenger fred med Gud, at du kan si noen ord til de. Ja, det er jo... Før jeg gikk til det programmet i går, når jeg så den meldingen di, så tenkte jeg, ja, det får man jo tanker, og det ene eller andre dukker opp, men i mitt navn var det noe som kom til meg. Og så slo jeg opp på Bibelappen min. Og så står det jo i Johannes 14, 15 og 16, så står det jo at vi har fått i hans navn, at vi har fått i hans navn, så har vi fått tilgang til det himmelske. At vi har fått en ånd å be i, og at han etterlot oss ikke farløse. Han kom, han var fredsfyrste, han var rådgiver, det stod profetert om det i Jesaja, og så kom han jo til jorda, levde det livet og fullbrakte det verket han gjorde for oss, for at vi skal kunne få frelse og fred. Og det står så mye om det der, i mitt navn, så er det frelse. Det er bare i Jesu navn som vi kan få lov å bli frelst også, så få den her freden. Og jeg har søkt mye tilfredsstillelse og mye løsninger i den her verden jeg levde der ute, så da var jeg alltid på jakt etter noe. På jakt etter noe som skulle stille uroen i meg. På jakt etter noe som skulle gi meg en tilfredsstillelse. Og jeg fant vel det også, på kortvarige opplevelser og
og så, men så kom jo uro med en gang igjen, og så kom det mørke og depresjoner og smerter og alt hva det var, det kom jo igjen. Men så har vi fått et navn som vi kan få lov å bli frelst ved, ja. Som vi kan få lov å påkalle og be Jesus å komme inn i livet ditt. Ja. Så blir vi født på ny i vårt innre menneske, og så får vi et nytt liv på innsida som begynner å spire og gro, og som tar over hele det andre, som lyser opp dette her mørket i oss. Som vi får det der på plass, og så kan vi bare få lov å fortsette å være den vi er, men så kan vi få begynne å bli opptatt med det her nye, og begynne å være sammen med andre kristne mennesker, kanskje gå på møter, begynne å be etter Gud, tenke på det som har med det himmelske, dette nye livet. Så begynner det å spire og gro, så begynner det å ta over, så begynner det å virke bort dette her gamle, det mørke, det må bare gå, og det som har vært vondt, depresjoner og sånn, det går den inn og bare leger deg. Så jeg tenker, i Jesu navn så har vi alt. Det er ikke noe annet navn som du kan bli frelst ved. Det er ikke noe annet navn som du kan få evig fred. Og så er det ikke bare for denne her dagen her, eller for denne uka her, eller for denne akkurat nå, men tar imot Jesus er det evig. Så gir han deg rett til å få et evig liv. At du, når dette her jordelivet er over, så går du over i det evige livet. I himmelen sammen med han. For det er det som var meningen en gang, at vi skulle leve et liv, et evig liv. Men så kom synden inn i verden, og så kom døden inn i verden, og så ble vi dødelige. Så derfor uten Jesus, uten dette nye livet som han kan føde inn i oss, så er vi dødelige mennesker. Da tar livet slutt en gang. Og da har vi et valg. Hva vil vi da? Vil vi fortsette å leve i det himmelske, eller vi vil bare være avskilt av det som har med Gud å gjøre. Og da kan vi få lov å ta imot hans sønn da, som kom for å forsone oss med han, og som tok på oss all verdens synd, og alle våre feil og brister og mangler, det dro han bort, det trekker han ifra. Når du tar imot Jesus, så begynner han å plusse. Så det er minus og pluss da. Gud er fantastisk, han gjør det ganske enkelt egentlig. Du bør ikke så mye brøkregning og parenteser og x-er og y-er. Nei, det er minus. All synd, all elendighet, all skam, all fornedrelse, alt som ikke er godt, det trekker han bort. Og så begynner han å plusse til goder i livet vårt. Så er det pluss, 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 pluss hele veien. Og så er det pluss helt inn i himmelen. Så skal han frelse oss igjennom alle ting, står det i Bibelen. Han har ikke bare frelst oss det en gang, men han skal frelse oss igjennom alt som kommer på helt inn i himmelen, står det. Ja, og det er fantastisk. Det er en mulighet for alle, det er å ta imot Jesus Kristus. Så får man et evig liv med han i himmelen, da finnes det ingen død. De som sitter, det er flott å høre på deg, Rolf Helge, og det er, du presenterer det jo enkelt, og det er sånn det skal være. Det er enkelt, så ikke et barn engang, eller den dåre som det står, skal fares vil. Noen sitter kanskje likevel med spørsmålet, hvordan tar jeg imot det her? Hva er det disse gutta har gjort siden de har fått den freden? Jeg sitter med så mye bønnevner, med så mye sorg, med så mye nød. Hvor enkelt, altså, du sier, han kom, og så tok han det, og så tok han det, og så tok han det. Fordi at jeg begynte å håpe, jeg hadde et håp, det står det at evigheten har han lagt ned i hvert enkelt menneske. Og alle har en lengsel etter noe, og alle er søkende etter noe som har med dette evige å gjøre. Om du da har en lengsel, og du hører et vitnesbyrd, du hører noen fortelle om Jesus, og så tenker du kanskje at ja, kanskje at det finnes en mulighet. Ja, jeg vil ikke gå fortapt. Jeg vil ikke bli adskilt eller leve i noen mørker etter dette jordelivet, eller ende opp i en evig fortapelse. Jeg vil ha et evig liv. Så kan man velge å si ja til Jesus. For det, man ikke har, for det står noe med tro som et sennesfrø, ikke sant? Og at man bare inviterer Jesus inn i livet sitt, og så begynner han å virke, og da får man jo tro. For troen er jo en gave det også. Frelsen er en gave, troen er en gave. Men at man bare tar et valg, rett og slett, og velger å tro at Jesus finnes, og at han er Guds sønn, og at han kom til jorda for å ta på seg all den synd, alle brister, alle mangler som
jeg har forårsaket selv, som jeg har påført av andre. Skal man få lov å si ja? Jeg tror at du er Guds sønn, Jesus, og jeg vil invitere deg inn i mitt liv. Jeg vil at du frelser meg for evigheten, at du tar over livet mitt, og at du skal få lov å bli Herre i mitt liv, og at du har tilgitt meg alle mine synder, og at jeg nå er Guds barn. Men det eneste du trenger å gjøre er egentlig også å si at jeg tror at Jesus er Guds sønn, og jeg vil ha dette her nye livet. Og da sier du det høyt i dag. Jeg tror, og jeg vil ha det nye livet, som Rolf Helge sier det. Det er så fint, så enkelt. Og da begynner det en prosess. Det begynner en prosess. For det er jo sånn vi snakket om det, Rolf, også før programmet, dette med de som sitter nå, som er i en akutt nød og en akutt krise, som sitter og roper og vet ikke helt hvor de skal begynne hen, så sa du noe fint til meg. Vi må lede dem, og så sa du noe fint bort til korset. Ja, det er en smerte. Det er ikke mange som lever i en smerte. Hvor er du, Gud? Hva skal jeg gjøre? Finnes du? Og det kan også være iblant troende at de er kommet ut for et eller annet. Som jeg har fått liksom det åndelige livet er borte. Det er blitt tørt, det er blitt tungt. Men når vi begynner på den veien til korset, det er der smerten begynner mens vi går. Men når vi kommer til korset og får legge av det som ligger på oss, der vi kan være med og be og fremelske mennesker, ikke sant, og få støtte og hjelpe, så vil det mennesket kjenne at min børde, den falt av. Der går et skritt tro. Altså gå i tro. Det er viktig. Hva gjør man konkret? Jeg vet så mange som sitter der, får svare litt andre gang enn som vil, men når man skal da til korset og legge av disse tingene, hva er det man gjør? Der kom inn til Gud, og du behøver jo ikke fortelle alt til ham som ber for deg, for eksempel. Men det er å levere det til Gud selv. Sånn er det med meg. Jeg kan ikke bære dette her. Jeg klarer det ikke. Det liksom trykker meg ned, ikke sant? Og når du kommer i en sannhet innenfor Gud med dette, Herre, gjør noe med meg. Så gjør Jesus det, vet du. Han skuffer deg ikke. Han står ved sitt ord. Han forandrer ikke ordet sitt. Og da har jeg sett mange en gang. Mennesker som har vært under en som børde. Og så har de kommet under korsets kraft. Så har de blitt forløst, og så har de blitt oppreiste hender. Halleluja. Jeg kan minnes en eldre dame en gang. Jeg har mange ting som kunne sorte her langt på. Men det var en eldre dame, og så hadde hun en venninne med seg, hun var i 70-årene. Og så hadde venninnen henne med, og så kom hun frem til meg, og så sier hun, kan du ikke be for venninnen min så? Selvfølgelig skal vi be. Og da fortalte hun meg, jeg ble frelst når jeg var 15 år, så. Jeg gikk på en bibelskole, så. Rundt 30 år så mistet jeg all kraft. Jeg er 70 år i dag. Jeg har vandret i et tørt land. Og så sier jeg, da kjenner jeg fra Gud at du skal møte Gud på nytt. Og mens jeg ba der, så begynte jeg å løfte opp hendene. Og så kjente jeg bare at hun fikk den bunnen sånn over sitt liv. Og jeg husker hun hadde litt sånn sterke brilleglass. De bare dogget seg av tårer. Hun stod bare og priset Gud i lang, lang tid. Hun ble et nytt menneske, altså. Tenk, å vandre i Egypten, det er ikke der vi skal være, vet du, som er frelst. Nei.
Vi skal få lov å komme til ham. Gå Golgata-veien, skyggen av det kors. Der vil du finne fred og hjelp. Jeg har også tenkt litt på det. Man blir frelst og får tilgitt sine synder. Ja. Og blir født på ny. Og man får man liksom et mottakerapparat. Og du får et mottakerapparat, så har du fått en hellig ånd. Og så er du plassert med Gud, med Jesus i det himmelske. Og så har vi kontakt, og han er med oss her. Og at vi kan få lov å begynne å leve i, vi vender oss om, vi kommer inn på den rette veien mot himmelen, og så kan vi få lov å leve helt og fullt i tilgivelse og fornyelse med livet våre. Så at vi lever hele tiden ved korset, at vi får laste av allting, alle bekymringer, så at vi lever med dette nye kjøtthjertet nesten på utsiden, da, så at han får komme til på alle områder i livet våre og virke, så at ikke vi går og gjemmer og sparer på visse saker og ordner opp i selvgreier og sånn, men at han vet, alt er nakent og bort for Gud uansett, og han vil bare støtte oss og kraftig støtte oss, da. Så han vil at vi skal leve i samfunnet med han, da. Og fullt og helt med alle ting, det vi ikke er så stolte av, og det vi er stolte av, og alt, at ikke vi sparer på noe. Så da kan vi komme inn i noe veldig herlig og bli rikt velsignet. Men han er ikke sånn at han trenger og tvinger oss, men han minner oss og viser på veien. Så er det en løsning på alle tingene, det er Jesus. Å komme til Jesus med livet sitt. Komme til Jesus med alle ting. Og leve inn framfor han. Ja. Og det står jo noen, jeg synes salme 1 er så fint. Du kan slå opp den i dag, du som har en bibel, salme 1. Hvor det står at den som grunner på hans lov, altså på hans ord, og holder seg nær til han dag og natt, han skal være som et tre som er plantet ved rennende bekker. Det skal bære sin frukt i rette tid. Og det var vel det også denne kvinnen fikk oppleve når hun ba for henne. Ja. Og plutselig så kommer den kraften, så kommer de bekkene med vann hun tørsta. Og så ble hun mettet. Jeg har sånn tro i mitt hjerte i dag, kjære gutter, kjære brødre, at noen skal få oppleve den kraften, og virkelig få oppleve den tørsten skal bli stillet. Når vi nå også på slutten av sendingen skal være med og be konkret for alle som har kommet inn, og jeg skal lese opp litt forskjellige områder, så tror jeg at noen konkret skal få oppleve en kraft til fornyelse og et nytt liv denne dagen. Så jeg skal lese opp noen av de områdene som har kommet inn, og så skal vi ha en god bønnestund sammen med deg som ser. Og så skal vi be konkret også om at kraften skal nå livet ditt. Og har du noe på hjertet, gutter, så må dere bare bryte meg av og si fra. Men jeg tar bare kort. Vi leser jo ikke alt som kommer inn høyt på TV, men vi leser gjennom alt, og alt går gjennom, og alt blir lagt fram for Herren. Men her er det mennesker som har synsproblemer, dårlig syn, det er psoriasis, det er magebesvær, det er leverproblemer, det er galler, det er ryggproblemer, skjelving, noen som skjelver, lammelser, utmattelser, det er armer og skuldre som er vonde, muskelsvinn, hjerteflimmer, angstproblemer, noen med en hånd her som er vond eller vissen, tror jeg, infeksjoner av forskjellige slag, Parkinson kommer inn hver uke, forskjellige giktsmerter og reumatismer, alvorlige kreftlidelser, noen øyne her, et høyre øye som er vondt, tungpustethet, allergier, brudd i knær, et bekken som er vondt og ødelagt, diabetes, en syste på en nyre, depresjoner, svulste på eggstokker. Og jeg kunne ha fortsatt, jeg kunne ha fortsatt lenge, for det er veldig mye elendighet, men vi har håpets Gud. Og jeg ønsker ikke å lese alt for mye, fordi det er ingen som blir frisk av at jeg leser opp all verdens sykdom. Men at vi peker på ham som har gjort i denne sendingen, at Rolf Helga har blitt helbredet, du ble helbredet for kreft, broder. Vi må bare peke på ham, og så gjelder det evigheten. Som også Rolf Helga, du sa det så fint, det dreier seg om evigheten. Det dreier seg om himmelen. Og nå tar vi en liten bønnestund, og så skal vi være med bare og be litt fra vårt hjerte, samtidig som vi skal, som vi alltid gjør, legge våre hender på det som har kommet inn. Og så vil jeg, Rolf Pettersson, at du begynner å be litt, og så ber du fra ditt hjerte, og så er du med Rolf Helga også, og legger dine hender på deg. Og så skal vi be om at folk skal få kraft og oppleve Herren nå.
Vi vil bare takke deg, Herre. Du har sett hver en sjel, far. Takk, Herre, vi bare priser deg. Du vet om hver sykdom, hver lidelse. Takk, Herre, du tok alt på deg, Jesus. Du tok det ikke bare opp på det midtre tre og bevarte sykdommen, men du knuste det, Herre. Alt la du unna dine føtter, Herre. Vi bare priser deg at det skal skje et under gjennom disse bønnebegjæra, all den smerte som følger med, Herre. Jeg ber, Herre, at la de få møte deg, Jesus, i denne stunden her som vi har, Herre. Fordi at du elsker deg med en inderlig kjærlighet, så skal det skje, Herre, for den som tror. Og vi bare priser deg og takker deg for at det har skjedd. Halleluja. Så de kan vende seg tilbake og gi deg æren, Herre. At det er noen som har rørt ved meg. Vi priser deg. I Jesu Kristi navn, så la det skje. Amen. Halleluja. Takk, Jesus Kristus, for at jeg kan få være med og løfte opp der innenfor din trone. Jeg priser og ære deg, Jesus Kristus, for at du ser den dovne handa, den nummende handa. Takk for at du skal gå inn der og helbrede, lege det og sette det i stand sånn som det skal være. Du ser til nakkeplager, og du ser til de eggestokkene, den kreften. All kreft skal bare gå i ditt mektige navn. Jeg takker deg for det. Vi har ditt navn, Jesus Kristus. Jeg priser og ærer deg, Jesus. Takk for alt som vi leste opp her. Takk for at du skal ta det. Takk for at du skal lege. Du skal gå inn og salve det som trenger salve. Du skal smøre opp. Og vi kommer til deg med alle ting. Vi bare gir det over til deg, Jesus Kristus. Takk for at du gjør det i denne stunden. Takk for at vi skal få bønnesvar. Takk for at du skal bare gå inn og gjøre ditt verk. Takk for at du skal frelse mennesker som er i nød. Takk, Jesus Kristus. Takk for at du skal utfri folk som er under betrykk. Halleluja, jeg priser deg her derfor all sykdom, smerter og plager bare skal gå i ditt mektige navn. Halleluja, jeg takker deg, jeg lover, jeg priser deg her, Jesus Kristus, for alle andre bønneemner som har kommet inn også. Takk for at du ser alt, Jesus Kristus. Takk for at vi har fått ditt navn og vi kan be i ditt mektige navn. Jeg takker deg, jeg priser deg og jeg ærer deg, Jesus. Tusen takk, Jesus Kristus. Amen. Amen. Ja, vi bider sammen nå i navnet Jesus. Sykdommer og fare, sykdomsånder og vike fra disse mennesker i navnet Jesus. Jeg løfter opp ditt navn, Herre, over et hvert bønneemne, over enhver som har ringt inn og sendt inn til oss. I Jesu Kristi av Nasarens navn. Så byder vi sykdom og fare, byder kreft og fare. Du som har kreft i magen i navnet Jesus, du skal bli frisk. Du som har kreft i lever, du skal bli frisk. Du som har kreft i nyre, du skal bli frisk. Du som ikke hører, du skal bli frisk. Du som ikke ser, du skal bli frisk. Jeg takker deg, far himmelen. Du skal gjøre tegn, under og mirakler. Større enn vi kan forstå. Større enn vi kan forstå. For du kommer med troen i våre hjerter. Og jeg ber meg at du skal skape tro i hjertet til de som har sendt inn her. At de i Jesu navn har fått håp. Som vi har hørt vitnesbyrdene her i dag. At du kom, og du helbredet. Du satte fri. Du gjorde tegn, du gjorde under, du gjorde mirakel. Og vi ærer ditt navn, og vi ber sånn at ditt navn skal æres, og at mennesker skal få hjelp og satt i frihet. For at ditt navn skal æres i Jesu Kristi av Nasarens navn. Amen. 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 Halleluja. På slutten i dag skal vi gjøre det litt annerledes enn jeg har pleid, for vi skal bruke noen få minutter til å snakke litt om ny jobb som du går inn i og skal være med i, Rolf Helge. Vi må snakke litt om Bergen, og vi har noen minutter til å snakke om det, for der skal vi åpne kontaktsenter, så vi trenger at alle som ser på er med og ber litt om det du skal si to minutter om nå. Skal jeg si noe om hva et kontaktsenter er, da? Det er et kontaktsenter, det er en kafévirksomhet som vi serverer mat til rusmisbrukere og inviterer folk inn til et måltid hvor de kan få komme inn og få litt mat og litt oppmuntring på veien videre i en rusmisbruker som er ute fra morgenen av og forsøker å jobbe sammen det han trenger for å til sine behov.
han är i fullt arbete från tidig morgon till han går och lägger sig på kvällen. Och då är detta här en sån station, en kraftstation eller vad du ska säga, si, som de kan få lov att komma in och hämta något som de trenger på vägen vidare ut i livet. Så kommer den dagen ofta kanske att de är i nöd och de trenger hjälp så då har man byggt upp en tillit så att då kanske de kommer och öppnar sig de dagen de trenger hjälp och är modne för att kanske ta ett steg och komma in till rehabilitering och då har vi evangeliecentret som är helt fantastisk. Vi har ju skolorna och vi har rehabiliteringscentren, vi har bibelskolor, vi har yrkesskolor, vi har alla ting som vi kan fortelle dem här och tale tro in i livet av dem så, ikke sant? Och bearbeide dem med möjligheterna, fortelle om möjligheterna i Jesus och att de kan få bli reist upp, att de ska få tillbaka livet sitt och att de ska få bli det som Gud har tänkt dem till och då har vi lösningar genom evangeliecentret som har alla dessa skolorna och dessa härliga platser som folk kan få resa in. Och så kan de få ta emot Jesus där så dessa kontaktcenter är inte först och främst för att folk ska bli frälst, men därför att vi ska fiska dem ut ifrån mörkret och så få dem över och in där var de kan få ett möte med Gud. Och det som är då, det är att i Bergen så vill vi starta ett sånt center. Ja, då ska vi i Bergen. Ja, och det har jag fått en uppgave att jag ska få vara daglig ledare för ett sånt ställe i Bergen. Fantastiskt. Och nu ska vi sätta igång. Vi har god kontakt med någon menigheter där uppe och vi har fått knyta massa kontakter och vi håller på att bygga ett nätverk, men vi manglar det här lokala som vi trenger för att öppna det här och sätta igång och fiska in människor för himlen då. Så det vill jag att norska folk och kristna som ser på något vara med och be att det ska öppna sig så att vi kan få komma igång och att det blir det bästa stället. Så, Fantastisk utfordring. Vi ska ha ett sted i Bergen. Du ska få vara med och be. Jag har ofta sagt att dessa sändningarna så ber vi för dig, men du ber också för oss. Mm. Och vi trenger din bönekraft, din hengivenhet nå. I att Rolf Helge ska få uppleva att det öppnar sig. Amen. Med ett lokale. Rolf är ju också här egendomskoordinator och är engagerad i det. Så vi trenger ett lokal i Bergen. Amen. Vi trenger att du ber. Vi sitter ikke og ber om penger til det nå. Vi ber rett og slett om at du skal be om at det skal åpne seg. Amen. Og så trenger vi etter hvert frivillige arbeidere. Vi trenger mange frivillige arbeidere i evangeliesenteret som kan være med og løfte sammen med oss i det arbeidet det er. Og drive rusomsorg, bruktbutikker, masse forskjellige virksomheter i evangeliesenteret som du er velkommen til å ta kontakt med oss hvis du ønsker å være med og jobbe frivillig. Rolf Pettersson, takk for at du har vært med meg. Takk. Rolf Helge Ødegård, takk for at du har vært med meg. Takk. Vi er ved veis ende nå. Ja. Takk for at du har sett på evangeliesenteret sin forbønnstime. Vi er tilbake igjen om en uke med flere vitnesbyrd om hva Jesus har gjort. Gud velsigne deg.